god president. Likestillingsministeren har holdt en grundig redegjørelse for oss i Stortinget, som jeg vel egentlig vil kalle rikets tilstand om likestilling. I år er det 40 år siden likestillingsloven ble vedtatt av Stortinget, et lite jubileum. Vi har kommet langt i Norge, men vi er ikke i mål. Det går riktig vei. Vi har høy deltakelse i arbeidslivet blant kvinner. Vi får stadig færre deltidsstillinger. Flere kvinner tar høyere utdanning. Ja, faktisk flere enn menn. Og vi har flere kvinner i lederstillinger. Selv om rettighetene til kvinner er på plass, er det holdninger som må bekjempes. For mange kvinner på 60, 70, 80, ja faktisk ute i 90-tallet, var man fremdeles prisgitt og underordnet menn, både i arbeidsliv og ofte i sine hjem. De som ville kombinere barn og familie med en jobb som ga økonomisk selvstendighet, støtte på mange problemer, ikke minst på bakgrunn av mangel på barnehageplasser. Mange skaffet seg en god utdanning på 70-tallet, men bare for at man kom til en jobb som ga lav lønn, lavere status, og samtidig så hadde man husarbeid å slite med. Inngrodde holdninger som om at kvinner bør være hjemme og passe barn, det var rådende. Noen mener litt humoristisk sett at det var vaskemaskinen og p-pillen som virkelig satte fart i kvinnefrigjøringen. Det kan kanskje være noe i det. President, en liten anekdote. I min lesebok på barneskolen så var følgende læresetninger som jeg skulle pugge. Det var, sitat, far leser avisen og røyker pipe, mor vasker opp. Heldigvis hadde jeg en mor som reagerte på det ved leksehøring. Men vi ser dessverre også slike holdninger i dag, og jeg vil påpeke de utfordringene vi har i enkelte innvandrermiljøer. Det må bekjempes. Likestilling må ha fokus gjennom et helt livsløp. Det gjelder barnehave, skole og samfunnsinstitusjoner. Det gjelder i religiøse samfunn, det gjelder i helsevesenet, politi, militære, ja, i politikken. Kvinner i lederstillinger i det offentlige ligger godt an, men vi har et godt stykke igjen i næringslivet. President, holdninger som støtter opp om at kvinner ikke har de samme forutsetninger som menn for å delta i arbeidslivet, ja, det må vi slå ned på. Og i så måte vil jeg rette en liten korreks til min kollega Jon Helgheim. Og jeg refererer til både Facebook og tidligere utsagn som kan forstås som om at kvinner i større grad enn menn har et biologisk, hva skal vi si, beskaffenhet som gjør at man da ikke trenger å jobbe i full stilling. Og det er sånn da at man kan tenke at det kobles sammen med at det er en bedre og mer riktigere verdi å arbeide hjemme enn å være ute. Nå er det ikke slik at utsagnet var slik ment, men det er slike utsagn som setter verdien i det å være hjemme og verdien i det å være arbeid opp mot hverandre, som styrker en holdning om at kvinner i full stilling, det er kanskje ikke så viktig. Og det må bekjempes. Vi ser at i enkelte innvandrermiljøer er det en holdning som ønsker å styre kvinner, og styre dem til hvem de skal gifte seg med, hva de skal ha på seg, om de skal ta utdanning, hvor de skal jobbe, og ikke minst hvor mye de skal jobbe og når de skal slutte å jobbe. Vold i nære relasjoner er fortsatt en stor likestillingsutfordring. For 40 år siden snakket man ikke åpent om vold. Det var skjult blant hjemmets fire vegger. Vi må bekjempe seksualisert vold mot kvinner og menneskehandel. Kjønnslemlestelse er forbudt, men foregår fortsatt. Tvangsekteskap er forbudt, men foregår fortsatt. Dette mener jeg er en av vår tids største utfordringer, og der vil jeg gi ros til Fremskrittspartiet, som satte disse ulovlighetene tidlig på dagsorden. Det må bekjempes med alle midler. Men likestilling handler om mer enn kvinners rettigheter.
Vi må bekjempe rasisme, religiøs diskriminering, antisemittisme og sosial kontroll.